32 arbeidssøkere har fått tilbud om å gå på jobbkurs for å kvalifisere seg som servicemedarbeidere. Om 4 dager skal de stille på audition foran 15 arbeidsgivere og konkurrere om sommerjobber i hotell- og restaurantbransjen. To av de er Anders og Simon. Det viktigste er å få en jobb. Jeg har hatt astmaallergi helt fra jeg var liten, holdt jeg på å si. Og i 2012 så tok det en ganske enorm vending på livet mitt. Jeg måtte droppe ut av skolen og litt sånne ting, for jeg fikk et kraftig anfall. Men så har det kommet en periode hvor jeg har blitt mye bedre, og motivasjonen fyker jo til topp, så jeg bare gleder meg til å finne noe som jeg kan trives i. Nå har jeg gått siden høsten i fjor, tidlig høsten i fjor, uten arbeidet, og jeg er veldig klar for å jobbe nå. Når sommeren nærmer seg, sliter hotell- og restaurantbransjen på Sørlandet med å finne kvalifiserte arbeidssøkere. Gjennom dette kurset ønsker NAV Aust-Agder å skape muligheter for både bransjen og jobbsøkere. Hotell er det jeg har mest lyst til. Mine ambisjoner når jeg kom hit, det var jeg åpen for nye ting. Da kan jeg være hvor som helst, rett og slett. Er man litt villig, så kan man lære seg ganske fort. Altså. I løpet av introduksjonsuka må bedriftene skru på skjermen og forsøke å selge seg inn til deltakerne. Vi går opp til 65-70 når det er sommersesong. Det er Durapart i Arendal som gjennomfører kurset for NAV. Instruktør Ida Evensen jobber med en motivert gjeng som hun skal forberede til audition om bare få dager. Det er utrolig spennende å utvikle dette konseptet sammen med NAV og arbeidsgiver i Aust-Agder, slik at vi kan finne gode kandidater til servicebransjen. Jeg heter Jeg har lyst til. I dag skal vi her og dekke bord. Det sekundet jeg hørte at vi skulle på en audition, så begynte jeg å tenke. Smilende og en glad person som... Så skulle jeg gå gjennom, og da var det borte. Da husker jeg ingenting. Så er det klart for audition. Nervene er... De er der, for å si det sånn. Snart skal han stå foran 15 arbeidsgivere som vil vurdere om han har det som trengs for å jobbe i deres bedrift. Hvis jeg får astma, så får jeg det nå. Anders? Ja? Ja, nå er det... Hallo! Jeg heter Anders. Jeg er 21 år og kommer fra Larvik, men jeg bor på Hisøy. Veldig nervøs. Jeg merker at sommerfugler begynner å krabbe inn på meg. Jeg føler jo at jeg har fått en helt unik sjanse gjennom dette kurset her. Så får jeg bare hoppe på det beste. Fytti katta. Det gikk... Det gikk veldig bra. Hei, hei! De er kjempeflinke. Og om de er litt nervøse, så er det bare gøy. Altså, det er bare litt charmerende. Det er kjempebra. Jeg hadde aldri stått der. Og det er noe som gleder meg i hverdagen her. Det kunne hjelpe andre. Det er en flott mulighet for å telle. Og så vi synes at selve NAV har gjort en veldig god jobb med å sette opp denne prosjekten sammen. Det er en, som sagt, en mulighet for både arbeidsgivere og for selve gutter og jenter. Så takk for det. Jeg har 2,5 år erfaring innenfor service og salg. Vi kan velge å vake mellom så mange gode jobbsøkere. Risør Hotell, du prater med Anders. Anders bestemte seg for å ta imot tilbudet fra Risør Hotell. Nå får han arbeidserfaringen han trenger.
jeg føler at jeg en mye bedre servicemedarbeider nå enn det jeg var for bare 4 uker siden. Så det kunne ikke blitt bedre. Håper jeg det smaker.